Da tar vi bare selve regla, så får man heller se i boka hvordan man kan leke med den. Ja. Tre, venstre, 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 venstre. Min venstre fot særlig god. Den hopper og danser i støvel og sko. Men hva med den høyre? Den høyre, den høyre danser en topsa her. Venstre, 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 venstre. Min venstre fot særlig god. Den hopper og danser i støvel og sko. Men hva med den høyre? Den høyre, den høyre danser en topsa her.